Mira cómo podrá. No volís. ¿Ves? Oh, oh, Dios mío, está otro. No, ya me llené. Skål nu på. Ja, ja. Åh, har du klart det da, Pus? Faen. Jeg skratter om det kommer seg ned nå. Hei. Ja. Skal du komme ned da? Ja, veldig. Jeg vet ikke, det kommer ned, skjønner du. Skal du komme da? Han er så dum. Han tenker hardt nå. Han klør til å gjøre. Mm. Ja, kan mor komme?